Husker du før i tida? Du måtte sitte med pulten for å være på nettet. Før vi fikk trådløst? Herre min, at det er lenge siden. Ja, det må ha vært før Norge vant Grand Prix i, ja, vet ikke, 8, tidlig 9, kanskje. Du vet han der med fel også. Ja, hva var det nå han het igjen? Rubek? Rubek? Rubik? Rubak var det. Rubak, ja, ja, han var det. Han var fin engang. Bredbånd fra NextGen til, med på det neste.